God morgen! Hva synes du om sovemaska mi? Jeg og Guri kjøpte vår nye sovemaske på Hennes & Mauritz her om dagen. Jeg husker ikke hvilken dag det var engang. Men det var bare veldig sånn julete og festlig, og så er den så myk. Så ja da. Så den blir fin å ha i bloggmess og vloggmess og sånne ting, vet du. Jeg skal nå spise litt frokost, og så har jeg en oppgave jeg må skrive blogginnlegget til bloggserievideoen som blir lagt ut i dag. Og så må jeg da selvfølgelig legge ut den. og så kommer Guro hjem klokka 16, fordi at vi har et par ting vi skal fikse her før vi skal hente mamma og bestefar og sånn, og dra og feire bursdag til mamma. For mamma har bursdag i dag! Gratulerer med dagen, mamma! Vi gleder oss veldig til å feire deg. Så mamma Norway Twins har bursdag. Woop woop! Så det er veldig koselig. Jeg gleder meg veldig til å feire henne. Jeg hørte noen rykter om at det ble 3-retters middag hos deg i dag, så det blir jo ikke verst. Men jeg er veldig sulten, så jeg tror jeg må lage meg noe frokost. Hei sammen. Dette er første gang dere ser meg i dag, men jeg har drivet å jobbe. Jeg har drivet å hjelpe det med å rydde og sånne ting, fordi vi får mamma og bestefar og Pia på middag i dag, fordi mamma har bursdag. Så nå har vi bare drivet rydda og lagd mat og ordnet oss til det, så nå ser det veldig bra ut her. Vi har også dekket bordet, som jeg tenkte vi skulle vise dere. Se så fint det har blitt. Kjæresten har da lagd 3-retters middag, det er suppe til forrett, og så er det da lammestek, og så har han lagd hjemmelagd karamellpudding til dessert. Så nå har vi dekket på og ordnet og styret. Det her blir så utrolig bra. Her er det veldig mørkt. Så det her er da lammesteka, som er da, etter at han hadde stekt den litt, så tok han også pensene inn med sennep. Og hadde masse krydder på og sånn, så det så veldig bra ut. Så har vi sellerisuppe til forrett. Og sausen til kjøttet. Alt er laget helt fra bånda. Jeg blir smågæren, han er så flink. Og helt til slutt så har vi da den hjemmelagde karamellpuddingen, som har sprekt litt på midten, men det skal vi dekke over med krem, så det blir ikke så farlig. Så nå skal jeg snart og hente Pia og mamma og bestefar. Jeg skal reise klokka 16, sånn at jeg rekker å gjøre et par ting hjemme før jeg må ta med Pia og kjøre. Så skal vi ut til Nes og hente mamma, og så skal jeg bare slippe av Pia her, og så skal jeg og mamma dra og hente bestefar, bare for at jeg har ikke plass til 3 stykker i bilen min nå, fordi jeg har dekka min i bilen. For dem må jeg ha i bilen nå frem til jeg får ny bil, for den skal jeg inn til Oslo og hente. Så ja. Så sånn er det med den saken. Da må vi kjøre litt sånn frem og tilbake, men det gjør ikke noe. Mamma skal trekke vinner av giveawayen vår. Så da har vi alle navnene oppi her. Og så må vi bare avtale. Guro, er du klar? Ja. Og så må du være kjapp, for vi har bare 10 sekunder på oss. Klar, ferdig, gå! Og så lukker vi opp, men det var ikke lett, for da står det Hina Iqbal. Nå skal jeg være med nå? Ja. Vi tenkte vi skulle... Men altså, dere er ikke i bildet i det hele tatt. Nei, men vi kan jo flette på her. Ja, men ikke på grunn av bilder som står... Ja, på grunn av lys. Pia la ut det bildet, sånn at du ser Lolo. Ja, jeg gjorde det. Pia la ut det bildet, og under der så har vi fått en del gratulasjoner til deg i dag. Kan dere gå litt lenger bort der, for dere syns ikke... Nei, så da skal vi se. Da har vi fra superprivat Amalie som skriver gratulerer til henne. Vilde Mathisen, gratulerer så mye med dagen, mamma Norway Twins, håper den blir super. Tusen takk. Juliane Amelia. Ja. Amelia. Okay. Som da skriver gratulerer med dagen, mamma Norway Twins. Siv skriver gratulerer så masse til mamma Norway Twins. Takk, takk. Ha en super dag, hos deg kjente masse. Helene 91, hurra for mamma Norway Twins. Lea, gratulerer med dagen til mamma Norway Twins, samme dag som meg. Oi, gratulerer Lea. Priv MLM, takk, gratulerer til moren deres. Tuppen 79, hurra for mamma deres. Annika, hurra, gratulerer så mye. Ragna 61, det er da hun Ragnhild som gjør vårt sammen. Ja. Hun skriver gratulerer. Tusen takk. Merete, gratulerer. Sandra, gratulerer med dagen. Dele 651, gratulerer med dagen.
Tusen takk, alle sammen. Og så er det noen på video også. Ja, og så er det noen på video også. Er det noen på video også? Ja, så det er på YouTube. På bloggen fra i går, så har vi da fått, skal vi se, gratulerer med dagen til deres mor. Gratulerer så mye med dagen til mamma Norway Twins i dag. Håper hun har hatt en fin dag til nå og får en fin dag videre. Tusen takk. Gratulerer så mye med dagen til mamma i dag. Gratulerer til mamma Norway Twins. Takk. Fra, ja, nei, vi bør, det, Kaktus Girl. Det var litt morsomt. Ja. Ja. Så bra. Tusen takk alle sammen som har sendt hilsener. Så hyggelig. Setter så pris på det. Veldig hyggelig. Gratulerer med dagen, Mina! Gratulerer med dagen! Da sier vi natta. Nå har vi hatt en kjempekoselig og bare, nei, fantastisk kveld hos deg og Guro. Han hadde lagd noe så fantastisk mat at altså, hadde den mannen brukt åpnet restaurant, så hadde jeg spist der hver dag. Jeg jo. Det må jeg bare si, du hadde sikkert jobbet der. Mest sannsynlig. Men nå skal Guro dra tilbake til det og sove der. Jeg skal redigere vloggen, og det er nok ikke veldig lenge til jeg går og legger meg heller. For jeg har ikke sovet veldig mye i natt. Så vi får heller starte ny uke i morgen. I morgen skal jeg og Guro ha YouTube-dag. Da pleier vi å vlogge en del. Ja. Og så pleier vi å være veldig aktive på Instagram og Snapchat og Gobi og alt det greiene der. Har vi med å klare det når vi skal ha disse YouTube-dagene. Så vi får også farmor på middag i morgen. Og vi skal planlegge en oppskrift som vi skal teste ut på tirsdagen, som da mest sannsynligvis blir mat på lørdagen-videoen. Mye å gjøre, mye å gjøre. Så vi skal jo være hjemme, eller... Jeg skal være hjemme, du skal jo på jobb. Ja. Men jeg skal være hjemme hele dagen i hvert fall. Så ja, men vi ses i morgen vi. Det gjør vi. Og så snakkes vi. Mwah. Mwah.